synger. Hvem synger? Hvem? Datteren min synger aldri. Datteren synger aldri. Jeg jogger nå. Jogger nå. Jeg jogger i dag. Jogger. Dag. Jeg er en venn. Jeg. En venn. Vin. Venn. Hvor mange dager? Mange. Dager. Hva gjør du i morgen? Hva gjør? Mors. I morgen. Spiser du? Spiser. Frokost. Mors. Jeg spiser. Spiser. Frokost. Hver morgen. Høst. Advokat. Høst. Vinter. Venn. Venn. Dårlig. Det er en god dag. Er det god? Høyre. Nå. Hvem? Hver? I dag. Nå. Hver? Nå. Jeg jogger i dag. Jeg spiser frokost hver morgen.